Først og fremst må kapitalismens makt brytes på landsbygden. Norge er okkupert av Tyskland på tredje året. Mens rundt 300 000 tyske soldater lever et ganske stille liv i dette rolige hjørnet av verdenskrigen, arbeider et lite norsk mindretall aktivt i en hemmelig militær motstandsorganisasjon. Ennå ukjent for nordmenn flest, som prøver å få livet til å fungere som best de kan. Gunnar Sønsteby er en del av dette motstandsapparatet. Han har bygget opp et nett av illegale kontakter og dekningsleiligheter, og opererer med sitt anonyme utseende under forskjellige identiteter, på en slik måte at Gestapo famler i blinde i sin jakt. Kriminalrad Siegfried Femer i Gestapo jobber imidlertid tålmodig og systematisk, og i januar 1943 har han gjennom tortur av en av Gunnars kontakter klart å få tak på nummer 24s rette navn. Snart sitter tysk og norsk politi i 7 av dekningsleilighetene hans og venter. Uten å vite om Femers gjennombrudd, er Gunnar nå på vei mot Slemdalsveien 1. Men han føler seg urolig. Plutselig så ble jeg litt usikker. Fordi det var så godt blendet bestandig, synes jeg. Men nå synes jeg det, av en eller annen merkelig grunn, så synes jeg det stivte noe lys ut fra vinduen som jeg synes var litt annerledes enn før. Og så tenkte jeg, hva gjør jeg nå? Jeg ringer på, for hvis jeg stikker nøkkelen i døra, så blir jeg vel, hvis det da er noen dag, så er jeg ferdig. Da skyter jeg. Men hvis jeg ringer på, så kanskje jeg kan få litt tid. Og plutselig så blir døren revet opp, og der ser jeg rett inn i, står en mann med pistol innenfor døren. Han ser 3 menn i leiligheten. Mannen med pistolen roper nervøst, kom inn. Men Gunnar slår til pistolen, kaster seg rundt, ned trappen og ut i mørket. Gunnar skynder seg til en leilighet i Bogstadveien 53, som han har sammen med sin medarbeider Sverre Ellingsen. Han bruker inngangen i bakgården. I det han går opp trappen, hører han skudd og folk som løper. Det er Ellingsen som sammen med en annen motstandsmann er kommet ut for Femers agenter. Vi kom opp i gangen utenfor leiligheten. Det var jo mørkt ute. Dette var sent på aften. Jeg hadde en nøkkel, men det var jo dumt å bruke den, så jeg ringte på. Og for anledningen så var jeg jo bevæpnet med en småkalibret pistol. Så plutselig ble døren revet opp, og der sto det 3 politifolk, stapofolk, bevæpnet med pistoler som pekte på meg. Og ropte hun. Hände hår. Det gjorde jeg også, men jeg hadde pistolen i hånden og skjøt et par skudd i det jeg rakk hendene i været. Og da jeg hadde gjort det, så grep jeg mannen hurtig i brystet som stod forrest for meg og dyttet ham hardt bakover slik at de andre 2 ramlet over ende. Og så skrek jeg til Eriksen, løp. Og vi løp nedover korridoren
som var omtrent 20 meter lang. Og da var en av de andre kommet på bena og skjøt efter oss uten å treffe, merkelig nok. Slik vurderer Femer det som har hendt. Sønsteby hadde, så vidt jeg kunne bringe erfaring, senere kommet til denne leiligheten i det hans medarbeider og Einarsen hadde unnsluppet ned trappene. Sønsteby kom også til det lille huset ved bensinstasjonen. De to karene fra det hemmelige feltpoliti og den norske statspolitibetjent hadde ikke vært dyktige nok, og han unnslapp. Gunnar er nå temmelig desperat. Han får tak i sin sjåfør, Sverre Hornbæk. Nå tror jeg helvete er løs, sier jeg. Nå har de sittet to steder, og nå er det noe rart, sier jeg. Kan ikke du kjøre meg ned til Hafslursgate 27B? For der hadde jeg en annen leilighet. Skal vi gjøre dette her, altså? Jeg er nødt til å finne ut om det sitter noen der, så jeg må gjøre det. Nytter ikke å ringe, for der er jo ikke et menneske. Vi er nødt til å kjøre ned i hvert fall og se om vi kan se noe. Denne gangen låser han seg inn. Men de hadde rett og slett satt på sikkerhetslenken, for de ville ikke bli overrasket, og dermed så kom jeg meg unna. Han har bare én utvei. En kontakt til kirkeveien som enda ikke har vært i forbindelse med noen. Da fikk jeg puste litt over natta, og dagen efter da, så fikk vi den ene rapport etter den andre, at Riverud, Årnes var tatt, Reidun var tatt, en rekke var tatt. Det var en kjempeaksjon den natten. Som det ble sagt, så ble det tatt 200 mann og en liten små pike, og den lille små piken var meg. Nummer 24 må finne nye dekningssteder. Nå går også Ellingsen i dekning. Kona får et par merkelige telefonoppringninger fra en kar som presenterer seg som Monsen. Han har viktige opplysninger, og kona får telefonnummeret. Jeg fikk da også nummeret, og ringte til Monsen efter en stund og avtalte møte med han på Bjørnefontenen på Majorstuen. Både Gunnar og Sverre er klar over at dette kan være en provokatør. De tar sjansen på at Gestapo i tilfelle ikke vil slå til ved første kontakt, men heller forsøke å bygge opp tillit. Jeg gikk da bort og til fontenen, og der sto det en kar som stemte noglunde med beskrivelsen av ham. Så vi da snakket sammen en stund, og så kom Kjakan og sluttet seg til oss. Etter å ha fått Monsens opplysninger, føler de seg sikre på at han er en provokatør. For ikke å vekke mistanke, avtaler de likevel et nytt møte før de trekker seg tilbake. Like etter blir Ellingsens kone arrestert. Ikke uventet er det den alltid aktive Femer som trekker i trådene. Han har skjønt at han nå kanskje kan få has på studenten Sønsteby. Monsen er Femers mann. Støtte jeg på spor av spionasjegrupper under ledelse av studenten Gunnar Sønsteby. Jeg forsøkte nå å sette en av mine agenter, nordmannen Andersen, i forbindelse med Sønstebys medarbeider. Det kom også til et møte på Majorstuen i Oslo. Jeg kunne ikke la dette bli overvåket, fordi jeg visste av erfaring at det ville bli avslørt av motparten, og at til og med en forsiktig overvåking ville være påfallende. Det blir aldri noe nytt møte. Ved hjelp av telefonnummeret får Gunnar fastslått gjennom sitt kontaktnett at mannen er en angiver. Femer er forbannet. Siden det ikke ble noe nytt møte, forhørte jeg Andersen nøye om hans forhold. Dermed tilstod han at han i strid med ordre hadde oppgitt sitt telefonnummer. For dette måtte han senere betale med livet. Jeg hadde kontakt med kommunistgruppen som ble ledet av Osvald. Og han fikk selvfølgelig høre om dette her, og fikk oppgitt adressen til Monsen i Løvenskiolds gate. Der var det Monsen og en annen kar,
Og de blir jo grepet av Osvald Utko, og så satte de på radioen. Og likviderte begge disse to angiverne. Lot de radioen stå på og forsvant ut av leiligheten. Vekk. Det var enden på Monsen. Ellingsen må nå over til Sverige. Gunnar går til sin kontakt i Østlandske Petroleumskompani, Toralf Torp. Der får han låne en bil med et stort skap bakenfor tanken for oppheng av slangen. Slangen blir fjernet, og Ellingsen plassert i skapet. Turen går uten spesielle problemer. Gunnar får noen dagers oppladning og briefing i Sverige før han vender tilbake. Han kjenner seg ganske trygg i de skjerpede kontrollene med sitt selvlagde grensebordbevis som lastarbeider Ragnar Nordstrand. Tilbake i Oslo har han jevnlig kontakt med sentralledelsen i Milorg og til de forskjellige undergrupper. Politigruppen antyder nok så klart at han bør komme seg ut av landet. På Victoria Terrasse har tyskerne nå bildet av ham, og de kjenner hans rette navn. På Rjukan har politiet fått ordre om å arrestere faren som gissel. Han bodde i andre etasje her. Søsteren min bodde i første. Og han kom da med politifolkene, og han sa jeg må jo få sagt fra til datteren min. Hun fikk jo nærmest sjokk og fikk se disse politimennene. Men han sa, omtrent som han skulle ut etter den, så sa han, du, jeg skal på Grini. Det begynner å røyne på for Margit Sønsteby. Hun er bekymret for Gunnar. På vei hjem fra sin mors begravelse på Notodden, møter hun til alt overmål sin mann med politieskorte på stasjonen Mel, like før han skal ombord på ferja over Tinsjøen. Politieskorten var jo for så vidt hyggelig, for hun fikk anledning til å veksle et par ord med ham. Og hun var jo veldig nedfor, nærmest i sjokktilstand. Men vi var blitt enige om at uansett hva som skjedde, om det ble tatt noen i familien som gissel, så fikk jeg fortsette arbeidet. Vi kunne ikke la stoppe av slike ting. Det er mars 1943. Tyskland har lidd store nederlag både i Stalingrad og i Libya. Den spente stemningen i Berlin merkes også i Norge. Der Gestapo arbeider intenst for å komme til livs de som motarbeider okkupasjonsmakten. En natt kommer Gestapo til Monrads gate 17, hvor Marie Ek, en av Gunnars dekningsvertinner, bor. De gikk rett på Marie Ek og spurte om Gunnar Sønsteby bodde der, og hun benektet det. Og Femmer spurte igjen, så gikk han på min mor, som tilfeldigvis var overnattet hos Marie Ek. Hun fortalte meg senere at Femmer hadde sagt at din sønn er en forferdelig forbryter. Og hun svarte at min sønn er ingen forbryter. Det endte opp med at Marie Ek ble satt på Grini på grunn av han mente hun hadde løyet. Og av en eller annen merkelig grunn så ble min mor satt fri. Klokka er 5:30 på morgenkvisten. Margit Sønsteby er alene igjen om å få varslet Gunnar for å hindre at han kommer som avtalt klokken 9 samme morgen. Etter et par timer tar hun sjansen på å gå ut. Går alle omveier i retning av Østbanen, før hun omsider tar sjansen på å gå til Grønland 30, til fru Andersen. Derfra får de gitt beskjed til Hornbæk, som har telefonnummeret til Gunnars dekningssted. Igjen har nummer 24 sluppet unna Gestapo, men nå må han ut av landet. 12. april reiser han igjen til Stockholm. Etter hvert så følte jeg at jeg hadde ikke det samme tilliten hos britene her. Og jeg begrep ikke hva det var. Jeg tenkte, en dag så tok jeg mot til meg, så spurte jeg Tom Nilsen, dere har ikke den samme tilliten til meg lenger. Hva er det? Ja, du skriver så rare rapporter sånn. Bare sier så jeg rare rapporter. Jeg har en del rapporter her, så jeg kan ikke du lese de. Ja, men det er ikke de samme rapportene. Det er ikke de samme rapportene, sa Tommy Nilsen. Ja, så gikk vi gjennom mine rapporter, og så tok han frem sine, og det var forskjellige rapporter. Med andre ord så hadde mine rapporter blitt forfalsket på den siste delen. Det viser seg at Daniel Ring har kommet i et motsetningsforhold til britene, og har brukt Gunnar i sin lille private krig. Etter et internt oppgjør blir Ring overflyttet til London, og Sverre Ellingsen blir Gunnars nye SOE-kontakt i Stockholm.
nummer 24 klareres for Storbritannia. 9. mai 1943 sitter han på flyet med ny identitet. Han er nå Erling Fjell, på vei til London for første gang. Jeg ble sendt hit til Patriotic School, hvor jeg gjennomgikk en veldig security-sjekk. Jeg ble litt overrasket, for jeg tenkte, vet jeg ikke de norske myndigheter, at jeg har vært gjennom en del. Man spurte meg hvem jeg hadde vært i kontakt med, og det var utrolig for meg å høre hva disse sikkerhetsfolkene visste om personene som jeg hadde vært i kontakt med. Så jeg ble meget imponert og meget frustrert og ergerlig for at jeg aldri kom ut. 26. mai blir han erklært stridende av, og er klar for spesialkompaniet Norik 1 i SOE Lingekompaniet, med hovedkvarter i Drummondtoll Lodge i Skottland. Så var det oppover til Skottland, da, til treningsleiren for SOE. Og nå var jeg blitt Erling Fjell. Nå var jeg kommet inn i systemet som en vanlig menig. Og det var jo litt overgang da, fra motstandsbevegelsen i Norge. Gunnar liker fysisk trening, sprengningsteori og praksis. Men etter hvert, alt det andre, jeg skulle gå rundt husvegger og kaste meg ned når pappfigurene kom frem, det fikk jeg ikke så mye ut av, jeg skjønte ikke noe av det. Og den unge, strengt militære kaptein Nicholson, han var for militær for meg. Det lå ikke for meg, den strenge militære disiplinen som han ville ha inn. Til slutt så ble det faktisk slik at jeg saboterte en del av øvelsen. Og dette spredte seg til London. Det ble vel direkte rapportert, og deres visst nok gode agent 24 var nå, hørte de, at var kommet til store vanskeligheter der oppe, for han var ikke noe god på kurser. Det ble, ledelsen der oppe mente faktisk at jeg ikke burde fortsette lenger, og nærmest ville bli hevet ut av kurset. Når kurset er slutt, blir Gunnar sendt til Lingekompaniets treningssenter Glenmore Lodge. Han skjønner nå at han ligger dårlig an. I SOEs hovedkvarter i Chilton Court i London bor sjefen for SOEs norske avdeling, oberst John Skinner Wilson, sammen med datteren Margaret. Wilson mottar rapporter om at hans agent fra Stockholm og Oslo nå har problemer. Det var jo han som reddet meg ut av knipen når jeg holdt på å bli kastet ut av kurset oppe i Skottland. Ja, jeg husker det. Det var store troublemaker. Og han reiste med en gang til Skottland og sa, "He is not to be thrown out of the company. I am the boss or leader of the company, as it were. And he is going to be a good agent, and will be a good agent." Plutselig så jeg oberst Wilson her oppe, selve sjefen. Og jeg la merke til den spesielt fordi han gikk opp i håndstående i skranken her oppe. Men han tok ikke noe særlig notis av meg. Og det viste seg at jeg hadde diskutert min fremtid nede på Drummondtoll Lodge. Treningsfolkene ville ikke ha meg, ville hive meg ut. Men oberst Wilson, han la mer vekt på den tiden jeg hadde hatt i Norge, og jeg hadde jo dog vært, ett år hadde jeg vært SOE-agenten i Oslo. Så han la mer vekt på det, og han hadde bestemt, kort og godt, at jeg skulle bli. Snart er han ferdig med kurset. Men før han kan sendes tilbake til Norge, må hele hans tidligere aktivitet gjennomgås. Kommer han overhovedet hjem igjen? Jeg hadde en følelse av at nå skulle jeg sjekkes. Og at de ville prøve å sette feller for meg på alle måter. Og jeg var jo veldig glad for det. Fordi jeg satt også med en følelse at de tenkte sånn, så i all verden er det han har gjort. Har han bare vært en jævla svindler og hatt Gestapo og hjelp hele tiden. Så jeg tenkte at det var deilig at jeg nå ble sjekket skikkelig. Gunnar lager en liste på nærmere 150 navn. Cirka 50 må han gi en utførlig rapport om.
Alt blir sjekket, alle svar går i hans favør, og han blir klarert for hjemreise. Så kom da neste skritt. Hva sa Miller-ledelsen? Denne, som var, denne mannen som var ettersøkt på Victoria Terrasse, Gunnar Skjønsteby, kunne de bruke han i Norge? Jeg lå jo våken om natta, og svetten silte nærmest. Jeg tenkte, dette går til helvete, jeg kommer ikke hjem. Knut Haugland blir redningen. Han skal hjem som Milorg-ledelsens telegrafist og trenger en assistent. Og så spurte da Wilson meg om jeg kunne tenke meg å ta ham med, så kunne han arbeide med å hjelpe meg i den første tiden til jeg kom ordentlig i gang, og senere da arbeide for sentralledelsen. Jeg ble jo meget glad da jeg fikk høre at Gunnar kunne bli med. Vi fikk da våre to kodenavn. Mitt navn ble Primus, og han fikk kodenavnet Optimus. Dermed er det slutt på endeløs trening i Skottland. Nå skal Gunnar tilbake til Norge. Men problemene tåler seg opp. 11. oktober. Tåke over Skrimfjellet. Tilbake til Skottland etter en rundtur over Oslo for å slippe ned flyveblad. 15. oktober. Klarsignal igjen. Og ut på Thamesford, inn i samme klærne, spenningen var der. Vi sa adjø til alle gutta, og det var jo veldig stas, og vi skulle komme av gårde. Men denne gangen igjen, over Flekkefjord, inn over hele tåkelagte Norge, tilbake igjen. Så gikk det enda en gang til, og da hadde jo hele oktober gått. Hele månedperioden i oktober, og det var, vi var mildest talt forbannet, men vi kunne ikke gjøre noe, vi hadde uflaks. Ny månedperiode i november. Nytt forsøk den 12. Jeg følte meg jo noe sliten, så jeg, da vi kom opp i høyde og på vei til Norge, så krabba jeg inn i en sovepose. Og så var vi vel kommet omtrent halvveis ut i Nordsjøen, tenker jeg. Så plutselig hørte jeg sikling, og så rant det bensin nedover dørken mot hodet mitt. Og jeg skvatt opp, og da viste det seg at en av pakkene våre som vi hadde inne, den var nok så tung, den hadde satt seg fast, og ved å få den vekk så røk et bensinrør. Og piloten åpnet alle bombelukene, og ut gikk våre 12 konteinere, og så opp med døra, og ut gikk våre 7 pakker med radiosett og alt det andre. 17. november, 6. forsøk. Og jeg satt meg ut og så ned, og der så jeg notaten. Det var jo veldig kjent for meg. Jeg var jo omtrent derfra. Så røyken over notaten i måneskinnet, og kom over Hedarsvannet, og videre så jeg lågen sølvglinsen i det fjerne, og så fikk jeg action station, og da måtte jeg sitte stiv som en pinne, og så fikk jeg et slag på skulderen. Go! I Milorg distrikt 15 står hele staben klar og venter når de lander. Disse våbenlastene, det var jo en kontakt med utenverdenen som ikke var sann når de fikk fly. Og det betød veldig mye for hele Vestfold og disse gutta som stod der. Vi følte oss som de rene skjære julenissene til motstandsbevegelsen, for det hadde jo ikke kommet skikkelig med våben, og det var første våbenlasten til Vestfold. Haugland drar til Kongsberg, men blir arrestert av Gestapo. Etter et hardt forhør med slag og spark under ledelse av Femer, klarer han gjennom en dramatisk flukt å komme seg unna og i dekning. Snart har Gunnar ordnet bo og sendested for ham på Rikshospitalets kvinneklinikk i Oslo. Og jeg må jo si jeg var veldig glad for at jeg hadde Gunnar som hjelper med den lange, illegale teknikk han hadde. Gunnar trenger alt utstyret som han og Haugland hadde med fra Storbritannia. Det ligger hos Harald Janshaug i Passebekk. Men hele området syder av tysk aktivitet etter Hauglands flukt.
Gunnar tar kontakt med Toralf Torp i SO, og de blir enige om å bruke tankbil. Vi kjørte med tankbilen fra Oslo og kom opp her til gården til Janshaug med tankene gjenskrudd. Vi skulle inn her og hente våpnene. Vi kjørte inn i garasjen, for jeg måtte jo ha tanklokkene. Og da hadde i mellomtiden så hadde naboen til Janshaug, de hadde kjørt hele lasset som vi skulle ha, hadde kjørt bakom låven her og lagt det her. Så kom vi, kjørte vogna inn i garasjen og fylte opp våpnene og pakkene som Haugland han skulle ha. Og så bare kjørte vi av gårde igjen. Vi hadde hvit frakk på oss begge to og feide av gårde i løpet av en par timer. De velger en annen vei hjem og nærmer seg en jernbaneundergang ikke langt fra Skollenborg. Så sier Toralf, jeg tror ikke dette går. Hva er det, sier seg? Nei, jeg tror vi tar oppi med tankbilen. Og det stemte det. Han kom ikke under, han. Og så stod vi og diskuterte lenge. Skal vi slippe lufta ut av hjulet? Toralf sa vi får skru av lokket, altså. Det er ikke noe å gjøre med. Og vi begynte omstendelig jobben å skru av fem tanklokk. Men problemene er ikke over. Vi hadde fått av alle lokkene, og da kom sannelig en tysk lastebil full av tyskere. Og vi var ikke egentlig så engstelige for at de skulle gå opp, for det var glatt og det var kaldt og surt. For hadde de gått opp, så lå våpnene synlig. Men efter et par, de forsøkte å hjelpe oss, de ville hjelpe til, men efter et par filen dank, en 3-4 stykker, så fikk jeg de heldigvis til å reise av gårde. Og de kom av gårde. Gunnar skal være mellomledd mellom Haugland og sentralledelsen i Milorg. Men han legger opp arbeidet etter eget hode. Han må først føle seg sikker før han kan gjøre en god jobb. Etter jeg kom tilbake fra England i november, da hadde jeg vært borte i 4-5 måneder, så jeg måtte jo prøve å akklimatisere meg igjen. Og da var disse kjedelige gatekontrollene kommet. Det var Waffen-SS, det var tidligere soldater som hadde vært i Finland, som hadde blitt sendt til Norge for å trekke seg ut av Finland. Og de var slett ikke noen smågutter, det var frontkjempere. De gikk som regel sammen en 7-8 stykker. En statspolitimann gjerne som leder, og de andre hadde geværer. Og når man da kom bort til en sånn kontroll, så var det ikke noe kjære mor, for hvis man plutselig prøvde å komme seg unna, så ble man åndropt, og stoppet man ikke, så ble det skutt. Øyeblikkelig. I Oslo venter nye arrestasjoner. Gunnars sjåfør, Sverre Hornbeck, ringer til sin kone og får beskjed om at barnet har kikhoste. Dette er et avtalt signal for fare. Et stykke unna sitt hjem i Christian Michelsens gate 33 står han og ser på at Gestapo henter kona. Hun blir sendt til Grini. Hornbeck kommer seg over til Sverige. Nummer 24 har mistet en viktig medhjelper, men han fortsetter sitt arbeid som før. Etter hvert så kom jeg i kontakt med gutta som hadde kommet fra England. De kunne alt utenatt. Og ga en veldig tillit og en veldig spirit. Så jeg tror nesten det var viktigere enn selve våpeninstruksjonen. Det var en form for overføring av spirit fra de glimrende engelske instruktørene og rett inn i margen på Milorg-kara. To av disse agentene, Martin Olsen og Thor Stenersen, blir i desember 1943 overrasket av Gestapo i sin leilighet. Olsen kommer seg unna, men Stenersen blir såret og tatt. Han blir satt på Akershus. På selveste julaften ble Thor flyttet hit. Han satt veldig hardt i det, og vi måtte enten prøve å få ham ut eller få smuget inn en giftpille. Jeg snakket med fengselspresten Dagfinn Hauge og spurte, kan du skaffe meg en kontakt? Og han fikk tak i fengselskokken Gullerud, som skulle smugle inn en giftpille. Da Thor fikk pillen, skjønte han at vi hadde gitt opp alle forsøk på å få ham ut. Han gjorde et desperat rømningsforsøk. Han kastet seg over vakten. Han kom seg ut døren og ut på festningen, og helt opp på muren. Og der gikk han helt opp til der hvor militære samfunn kommer til, og hoppet ned på taket der. Der kommer det en tysk korporal, og han skyter han ned.
Gunnar holder nummer 61, Sverre Ellingsen, orientert om utviklingen i små notat som sendes med kurier til Sverige. Vi skrev jo om beskjed til hverandre, og da titulerte jeg bestandig Kjakan som da ikke het Kjakan, men som Kjakabråten. Og når jeg fikk en beskjed fra han, så var det skrevet til Tyttebergbråten. Og derav stammer navnet Kjakan, som var en forenkling. Kjakan har lenge fått laget sine egne pass og legitimasjonspapirer gjennom sine kontakter til gravørene i Norges Bank. Han trenger også tjenestebevis som statspolitibetjent og får laget politiskilt med samme nummer. Jeg brukte selv de vanlige legitimasjonskortene, for jeg tør ikke å bruke statspolitiet, det var heller ikke nødvendig vanligvis. Men jeg hadde våben, så var det jo en veldig fordel å ha statspolitipass, for da kunne man gå. Da hadde man også våben til altså, per til altså for våben. Han får også behov for førerkort. Så jeg var nødt til å ta noen kjøretimer da, sånn ut på våren. Og når jeg syntes det var passet, så lagde jeg meg et fint sertifikat, og så kjørte jeg ned i byen, og det gikk ganske bra. Han skaffer seg verkstedkontakt med bilpark til bruk i kommende motstandsaksjoner. Her var Anders V. Nilsens bilverksted, og der var det faktisk en 5-6 mann som efter hvert så kom dit og jobbet veldig mye for oss. Det var jo falske skilter stadig, det var lakering av bilen. Vi satte på en gassgenerator, vi satte på en karbidgenerator, og i det hele tatt så ble det veldig mye reparasjoner. På det meste har Gunnar 8-10 biler til disposisjon. En av dem er litt spesiell. Verkstedet sørget for at jeg hadde en liten bryter, og jeg slo over på bensin. Men samtidig så installerte de en spesiell vifte som jeg slo på samtidig, som gjorde at trekullgeneratoren brant, så ikke den var kald. Nummer 24 fortsetter sitt arbeide som kontaktmann og serviceledd for de norske SOE-agentene som kommer til Oslo. Samtidig har han jevn kontakt med sentralledelsen i Milorg, der Jens Christian Hauge nå er leder, og med deres radiooperatør Knut Primus Haugland, som sender fra kvinneklinikken. Så en dag jeg snakket med Jens Christian Hauge, så fortalte han meg at de hadde fått nyheter fra en kontakt til Gestapo, at man hadde vært i gang med å peile en sender i Oslo-området. Og jeg skjønte jo det måtte være meg. Gestapo spøker sjelden, heller ikke 1. april. Samme dag som Stenersen blir skutt på Akershus festning, kommer Knut i skuddveksling oppe på loftet. Flere ganger er han nær ved å bli skutt, men kommer seg unna. Gunnar vet ikke hva som er i ferd med å skje med Haugland. Her kom Toralf og jeg kjørende på formiddagen og skulle opp til Knut med mat. Og plutselig så kom vi bortover gaten, så ser jeg det var motorsykler langt bortover. Det måtte ha vært en 40-50 motorsykler, ja, de tyske motorsyklene med sidevogn og soldater. Og jeg sa til Toralf, jeg sto bak på lasteplanen, jeg fikk da ropt den gjennom vinduet, at du får kjøre vanlig sakte på vanlig måte, vi får se å komme oss gjennom her. Og tyskerne, de maste på oss, og de vinket oss frem og skulle ha oss unna. Og vi kom fint igjennom og tenkte, nå er helvete løs på Haugland. Og senere så fikk vi høre hva som hadde skjedd, at Knut hadde kommet seg ut. Da hadde jeg blitt tatt og kom meg unna for tredje gang, og jeg må si jeg var sliten. Haugland er sterkt ettersøkt og må over til Sverige. Gunnar var da med eget hjelp som han fikk ordnet det slik at han ble med meg til Sverige noen dager senere. Vi var utkledd som veiarbeidere, og det var jo 12 mil, og vi syklet av gårde. Og gjennom Kongsvinger skulle vi, der var det vakt. Og på broa, og jeg ropte på Gunnar at vi fikk vel snu nå, jeg så det på lang avstand. Men han sa bare følg etter, hvilket jeg gjorde, og de gikk til side.
Men vel fremme i Stockholm dukker svensk statspoliti opp på hotellet. Mitt pass, min oppholdstillstånd i Stockholm var gått ut. Og da de kontrollerte mine papirer, så så de jo det og skulle ha meg med til kriminalanstalten. Jeg vet ikke riktig hvor det ble av Gunnar, men borte var han. Og han kom seg unna. Haugland slipper arrestasjonen og kommer seg snart over til Storbritannia. Gunnar reiser noen dager senere tilbake igjen til Norge. Vel hjemme skriver han til Ellingsen i Stockholm. Ja, jeg kom hjem noen sider. Hadde en flott Gestapo-kontroll på toget nedover fra byen til Otto. Men passet holdt fint. Var forresten ganske spennende. Tre vanlige og en uniformert SS-mann. Vil du skrive til Primus og fortelle at jeg var oppe hos verten hans og spiste en bedre aftens. Begge var i fin form. Gunnar er 26 år, lever i daglig spenning, men benytter enhver sjanse til avreagering. Kjakan hadde fått tak i en Walter politipistol som opphevet, da kunne man oppheve sikringen ved å gjøre avtrekk. Og dette synes Kjakan var veldig moro. Han satte pistolen i munnen og trakka fullt magasin. Kule løpet. Og jeg ga meg en reprimande og sa det at dette er jo fullstendig sikkert, men allikevel helt idiotisk. Men Kjakan gliste og lo. 19. mai 1944. Siste fase i slaget om Atlanterhavet er nettopp innledet. Etter nederlaget ved Stalingrad trenger Tyskland nye ressurser av mennesker og materiell. Allerede tidlig i 1943 har Josef Goebbels holdt en tale til det tyske folk. Snart kommer ekkoet i Norge. Lederne i den sivile motstandsledelsen følger situasjonen spent. En av dem er Tore Gjelsvik. Da vi ved årsskiftet 1943-44 fikk høre rykter om at Quisling og flere av hans ministre hadde tilbudt sine tyske kontakter flere norske divisjoner til innsats på Østfronten, fryktet vi at det kunne skje gjennom utnyttelsen av arbeidstjenesten. Arbeidstjenesten var opprinnelig en frivillig og ideell organisasjon, hvor unge menn deltok i gjenoppbyggingen av de bombede og brente byer. Men organisasjonen ble nok så raskt gjort obligatorisk og smått om senn også nazifisert. Så der var altså inn den organisasjonen et register over norsk vernepliktig ungdom. Vi drøftet denne situasjonen i koordinasjonskomiteen i januar. Og selv om det var veldig tvil, ble vi enige om at vi var nødt til å gå til aksjon mot arbeidstjenesten. Vi var nødt til å få stoppet dens virksomhet. Flere steder i landet ble registreringskontorer for arbeidstjenesten sprengt natten mellom 4. og 5. mai. Men i Oslo svikter gjennomføringen totalt. Jeg ble vel mer sint og skuffet enn jeg var noen dag under hele krigen. Jeg hadde brukt måneder på å forberede aksjonen og mente at den skulle være nok så enkel å gjennomføre. Men det gikk altså galt. Det ble på en måte en dårlig generalprøve for noe som skulle bli ganske vellykket etter hvert. Jeg har en ny og meget viktig parole å gi, og jeg ber om at alle lyttere sprer den så hurtig som mulig. Den gjelder kampen mot de kamuflerte mobiliseringsplaner i Norge.
Hjemmefronten har besluttet å gå til kamp mot arbeidstjenesten. Nå blir Kjakan kontaktet. Han får telefon fra Milorg-leder Jens Christian Hauge med beskjed om å møte ham som vanlig på sykkel ved Bislett. Og så sier Hauge at nå er klokken 5. Gutta skal møte allerede i morgen. Det skal møtes 3000 mann på arbeidskontoret i Akersgaten 55. Men nå har du følgende oppgaver. Klokka er 5, og klokka 8 skal du sørge for at Akersgaten 55 ser ut som en branntomt. Ja, det var en kort tid da, sa jeg til Hauge. Kan det haste sånn? Ja, hele vitsen er at hvis du får gjort dette klokka 8, så vil dette spre seg over hele byen, og det vil ha en veldig propagandaeffekt, hvis du får det. Gunnar kontakter straks sin mann i Norsk Vaktselskap, og får nøkkel til Akersgaten 55. Så ringer han sin venn Gregers Gram, en av SOE-agentene som opererer i Oslo. Så sier jeg til Gram at vi har fått en jobb. Ja, hva er det, sa han? Jo, klokka 8 skal du og jeg sprenge arbeidskontoret. Ja, men jøsk, kan man haste sånn, sa han. Ja, vi er nødt til, og du vet, vi er under ordre. Og jeg tror det henger en gammel skoleveske der nede. Kan ikke du ta i en 7-8 kilo sprengstoff i den og møte meg utenfor Akersgaten 55? Så har jeg så forklart ham litt nøyere akkurat hvor vi skal møtes. I mellomtiden orienterer Gunnar seg litt i området. Alt ser stille og fredelig ut. Klokken 8 presis kommer Gregers Gram med skoleveska på sykkelstyret. Tilfeldigvis dukker Max Manus opp. Han får en rask innføring og blir bedt om å passe på syklene. Når Gregers og jeg gikk opp, så kom jeg inn på kontoret. Der fikk jeg mitt livs overraskelse. Der summet det og bråket, og der var det nærmere 20 stykker som jeg så innover der. Jeg tenkte, hva all verden er dette for slags folk? Jo, det viste seg de gjorde ferdig til neste arbeidet overtid klokka 8 om kvelden for å gjøre den klart til neste morgen. Og jeg så NS-skilt i knapphullet. Jeg tenkte, er det Gestapo? Er det statspolitiet? Eller hva fanden er det? For vi hadde bare én ting å gjøre, fant jeg ut. Jeg så bort på Gram, og så sa jeg, sett skoleveskene der, altså, tenn lunta. Og vi satt den bort til hjørnet, tente lunta, den begynte å ryke, og det var 2 minutter lunter, så det var jo ikke all tid, all verdens tid. Så gikk jeg frem til disken, og så tenkte jeg, jeg får jo varsle denne gjengen her. Og så ropte jeg så høyt jeg kunne, at kom dere ut, om 2 minutter går huset i lufta. Og det ble babelsk forvirring. Total forvirring. Og så kommer Gram inn med sin humor. Og så skriker han enda høyere enn meg. Vi skal først ned trappa. Og Gregers Gram og jeg, vi kommer først ned trappa. Det ryker og lunta, ser du, det går nedover mot sprengning. Og alle sammen kommer etter oss ned trappa. Og vi er ute til Max, og han hadde syklene ferdig. Og der hoppet vi på syklene og kjørte oppover gaten. Og jeg snudde meg litt opp i gaten, og der gikk landingen. Og der føyk kontormøbler, gardiner og vindusrammer føyk ned på gata. Så jeg tenkte at dette må jo ha blitt en suksess. Gunnar bruker en av sine kvinnelige kontakter til å nærme seg åstedet etterpå. Han får tilbakemelding om at aksjonen er 100% vellykket. Ungdommene uteblir. Mobiliseringen blir en fiasko. Dersom det hadde lyktes Quisling og hans parti å få tilstrekkelig sterk støtte i det norske folk, kunne han skaffe seg en plattform for sin største politiske ambisjon, nemlig å få sluttet en fred med Tyskland. Det betød i virkeligheten at Norge ville måtte tre inn i krigen på tysk side. Det ville bety at norsk ungdom ville bli kanonføde på Østfronten. En av hullkortmaskinene som skal brukes ved innkallelsen av ungdom til arbeidsmobiliseringen er sprengt 18. mai. Den siste står hos norske folk i grensen 17, voktet av 4 mann med hund. Gunnar får ordre fra sentralledelsen om å ødelegge den. Lørdag 27. mai er han klar sammen med SOE-agent Edvard Tallaksen. De låser seg inn, men blir møtt av en vaktmann med pistol.
Det visste seg at denne vaktmann, han var en politimann, som jeg skjønte ikke var nazist, men som var tvunget til å stå vakt der nede. Og jeg sa til ham, vi skal bare opp i fjerde etasje, vi skal opp og foreta en del saker der. Men han sa, jeg beklager sånn, men jeg er ikke noen nazist, og jeg kommer til å bli skutt. Hvis jeg slipper frem dere nå, så kommer jeg sannsynligvis til å bli skutt. Vakten ber om å bli slått i svime, men et skudd går av i det de slår av med pistolen. Alarmen går, og angrepet må avlyses. Gunnar melder fra til Milorg-sjefen om mislykket aksjon. Annen pinsedag vil de forsøke igjen. Denne gangen via Hans Andersens bakeforretning i samme bygård. Men den tyske beredskapen er nå på topp. Mens resten av Oslo-gjengen, som sabotasjegruppa nå kalles, venter på Gunnar, blir de iakttatt og må rømme i all hast. Tallaksen blir forfulgt av en gestapist, men skyter seg fri. Han døde på stedet, denne karen. Tredje forsøk starter derfor uten Tallaksen. Gunnar har lagt en plan som krever tre menn. Han tar med seg William Holder og Birger Rasmussen, også de SOE-agenter i Oslo-gjengen. I tillegg har han alliert seg med vaktmester Oskar Gjevert, som kjenner forholdene godt. Den første bygningen, sånn, der er det nok så skrått, men jeg tror det går å krype bortover der. Sånn. Så har de en bygning til, og dermed kommer de bort på Norøna Hotel. Der er det tyskere, sånn jeg bare nevner det, og der er flatt tak. Så du er veldig nær vinduene til tyskerne, hvor du går, men der kan du i hvert fall komme over. Midnatt, regn, nytt forsøk. De bruker William Holders dekkleilighet i Pilestredet som base. Gjevert lukker inn Gunnar og Birger Rasmussen i Citypassasjen. Han har latt takluka stå åpen. William Holder står vakt. Jeg hadde da en ladning på 12 eller 13 kilo plastic explosive, som jeg hadde laget i en koffert. Og så krabbet vi forsiktig over takene bort mot norske folk. Jeg husker at det var ganske varmt, det var langt ut i mai måned, og det var noe regnvær, så taket var litt glatt. Og vi passerte da kloss utenfor vinduene på Hotell Norrøna, hvor tyske soldater oppholdt seg, de var på permisjon i Oslo. Da vi kom bort til selve den bygningen hvor norske folk holder til, så var det en høy mur. Og så viste det seg at grensen, opp til grensen, den var 4 meter. Den var 4 meter høyere, den bygningen. Og vi møtte veggen bokstavlig talt. Vi sa i munnen på hverandre, loftstegen. Så det var ikke noe valg, vi måtte krabbe tilbake igjen til den luka vi var kommet i. Og så dro vi opp stigen og tok den mellom oss. Og greide da å krype bortover taket med både den og denne kofferten med sprengstoff. Så fikk vi satt stigen opp mot veggen da. Og det var så vidt bratt at det var så vidt Birger kom seg opp. Og jeg kom etter, han dro meg opp etter med kofferten. Så var vi på taket på riktig plass. Og stigen sto der, så vi kunne komme ned uten å brekke nakken. Vi gikk ned trappen og fikk låst oss inn i spisesalen. Helt uten en lyd. For da var det en dør mellom oss og sjeferen. Nede i etasjen under. Så vi kom inn der, og Birger lar stille ladningen i lille kofferten vår. Og klemte tidsplantene, som det heter på tekniske språket. Og da visste vi at om 10 minutter så går landingen. De går samme vei tilbake, og er svært nøye med å ikke etterlate spor. Til og med regndråpene tørker Gunnar opp med jakka si. De er usikre på om de skal varsle vaktene, men etter litt diskusjon drar William Holder til St. Olavs plass for å ringe. Jeg tror det ble virvar der borte, sånn. Og de hadde da tatt advarsel av notan. De hadde karret seg ut i en farlig fart med bikkjær i hele, og så gikk landingen. Fra vinduet i Pilestredet kan de selv holde øye med aktiviteten etter eksplosjonen. Også baker Andersens familie blir involvert.
Men vi var litt obs på det, for nettopp for at vi hadde filial der, og vårt navn var i grunn kjent hos Gestapo. Så vi holdt oss i ro, og neste morgen ble vi innkalt, og vi måtte jo ned og rydde opp. For det så jo ikke ut, med glasskår, og hele butikken var jo full. Og så var det bare eierne som fikk lov til å komme inn. Og da vi kom til grensen, så krydde det Gestapo. De var absolutt overalt. Og jeg må jo si, jeg var ikke høy i hatten da jeg gikk sammen med dem. Maskinen ble ikke helt ødelagt, og det viste seg at det gikk en stålbjelke akkurat under der vi hadde lagt kofferten. Men den ble veldig kraftig skadet, og maskinen ble aldri reparert så ut, jeg vet. Jeg er ikke i tvil om at disse smellene, disse aksjonene, ved siden av den skarpe parolen, var utslagsgivende for at denne gangen ble en nesten 100% oppslutning om parolen. Og gutta forsvant som dugg for solen ut på skauen. Den planlagte mobilisering av norsk ungdom til Østfronten under dekknavnet arbeidsmobilisering er foreløpig avverget. Så kom nazistene med sitt mottrekk. Det var jo slik at vi var veldig avhengige av rasjoneringskortene under krigen. Den mat vi fikk var jo gjennom kortsystemet. Og det hadde vært slik at husfaren kunne gå og hente kortene for hele huslyen. Nå bestemte de at alle kort skulle hentes ved personlig fremmøte. Og det var ganske åpenbart et forsøk på å bruke maten som et politisk kampmiddel. Og det var en endring i situasjonen. Motstandsledelsen bestemmer seg for å gå til aksjon. Planen er enkel, men dristig. Alf Sandengen er arkitekten. Gunnar er joker. Sandengen planla aksjonen i samarbeid med sjefen for trykkeri, hvor kortene ble trykket, motstyrstrykkeri, borte i Gamlebyen. Og det var lagt opp slik at 24 skulle kapre lastebilen, sikre seg kortene og kjøre rett ned i tjukkeste sentrum, hvor Reidar Vold, en av våre gode hjelpere, stod med sin lastebil inne i et gårdsrom med tildekket skilt. Så skulle kortene lastes over og kjøres vekk til vår besittelse. Klokken 8 om morgenen 9. august sykler Gunnar ned til Nordbygata. Her treffer han to fra gjengen sin, mens tre andre sitter klar i en Ford litt lenger bort i gata. Ja, her kom jeg klokken 9 på morgenen, var vel litt før. Og da så jeg ned mot utgangen fra Mosters trykkeri. Og jeg sjekket at gutta hadde kommet med Ford-bilen oppe i Lakkegata. Jeg tror det var temmelig presis 9, så kom bilen ut der nede fra porten. Og kjørte opp her, kom på hjørnet ved Lakkegata. Og da kjørte gutta ned med Ford-bilen. Og de var nødt til å stoppe. Så jeg gikk bort til førerhytten. Rev opp døren og sa til vakta som satt ved siden av der, flytte. Jeg skal inn her. Og han, etter han fikk pistolen i siden, så kom han seg ganske fort innover. Jeg fikk plass. Samtidig avvepnes vaktene på lasteplanet, og ferden kan begynne. Det er viktig å unngå noen form for bråk eller panikk. For vi var jo mentalt forberedt, men disse gutta var totalt uforberedt. Men det gikk da bra. Han greide å kjøre bort til posthuset og kjørte ned mot Nereskipegata. Vi sto der og ventet litt, og ganske riktig, der kommer en bil, lastebil. Og så begynte vi med en gang i kontortida med folk flyende rundt oss hele tiden. Men det var ingen som la merke til at vi lesset over halvannen tonn fra den ene bilen til den andre. Bilen med kortene kjører i dekning. Quisling-regjeringen er i villrede. Gunnar skriver brev til sin venn i Stockholm, Sverre Ellingsen. Nummer 24 fornekter seg ikke. Hallo, Tyttebergbråten. Er det ikke jævla at vi har mistet tobakskort og brennvinskort,
på grunn av at sånne fordømte banditter har røvet rasjoneringskortene våre. Vi satt nå her i dette rommet og diskuterte, og ble enige om at vi skulle henvende oss over telefonen til forsyningsminister Alf Vist og tilby å sende det meste tilbake dersom han opphevet den nye restriksjonen. Og dersom de ikke senere prøvde å bruke maten som politisk kampmiddel. Og Erik Brassberg gikk da ut i den telefonen vi hadde en kiosk her ute i korridoren og ringte til Vist som lå og sov middag. Men da han hørte det var hjemmefronten som var på tråden, kom han meget raskt opp, og han kapitulerte fullstendig på vårt tilbud. Kortene sendes tilbake etter en skriftlig avtale mellom minister Vist og hjemmefrontens forsyningstjeneste. En dag forteller Thoralf Torp at en kvinne som arbeider for Albert Weiner, sjefen for Gestapos etterretning, vil treffe Gunnar. Hun bor i Svensens gate og sier hun har viktige opplysninger. Ja, hvem er det da, sier jeg? Det er en jente som jeg tror har kontakt med tyskerne. Jeg tror hun har kontakt med Weiner i Konstra-spionasjen. Hun har vært noe agent for han, og hun begynner å få kalde føtter, fordi hun regner med at nå er det går mot slutten av krigen, og hun kunne tenke seg å hjelpe til noe. Og så sa jeg, stoler du på henne da? Nei, men jeg tror nok hun mener noe med det, sånn, men du får ta sjansen du, jeg kan ikke bedømme det. Gunnar konfererer med Hauge og får klarsignal. Kvelden for avtalen kommer. Spent og litt urolig nærmer han seg Svensens gate. Hun bodde faktisk like ved her, og jeg gikk opp på hyblet, og det var jo avtalt. Og det virket stille og rolig, så jeg snakket med henne, og hun fortalte meg at hun visste en god del. Hun hadde blant annet hørt at, ikke direkte mitt navn, men et dekknavn, at der skulle være en fallskjermjeger som bodde, og det var oppe i Hersbergs gate 6. Og jeg ble jo temmelig heit, for det var jo akkurat der Per Mørland og jeg nå hadde hovedkvarter. Så hun sa der skal de forsøke seg på en razzia en dag. Og jeg fikk jo nok så stor tillit til hva hun visste da. Men en annen sak var om dette var en felle.